Ja, det er ganske surt i Stavanger, så disse bildene viser. Ja, så var trost, det er jo ingen tvil om. At det blir en fin dag, det gjør det vel kanskje. Men der er jo faktisk nedbør varsler for meg i dag. Men heldigvis ikke i dag. I dag blir det en fin dag med 16 grader. I morgen kommer det en god del skyer, og så kommer det mye skyer og regn. Regnet skal ødelegge muligheten for å gå ut og synge karaoke på fredag, ser jeg. Det var jo voldsomt plagsomt. I Stavanger der blir fredagen uten regn, men må jo holde ut med regn helt fram til det da. Nei, det er regn i Stavanger, det er bare tragisk. Ha en fin dag i regnet i Stavanger, hvis dere kan. Sist vi var på Fruits House, så serverte de oss gammel mat. Så på fredagskvelden så fant vi ut at vi ville ha fersk mat. Og da tenkte vi at vi får jo se hva Kino Peking 2 Book Buffet har å by på. De pleier jo ikke å ha gammel mat. Det pleier de ikke på Fruits House heller, altså. Når det gjelder drikke på Kino Peking 2, så er jo det inkludert. Men det kommer i bokser, så du må bestille det hele veien. Men det er ikke så farlig, for du skal ikke drikke så mye. Her er i hvert fall den første tallerkenen jeg spiste. Ikke så veldig spennende. Det beste her er vel kanskje den kålen med ansjos og de to grønnsaksbombene. Vet du, skal ikke drikke så voldsomt mye. Så derfor så gjør det ingenting at du ikke kan tappe så mye du vil. For du kan jo spørre kelneren så mange ganger du vil. Her er tallerken nummer to. De sursøte greiene der er ikke noe særlig. Og den der annen der, den var faktisk ikke god. Men sambal-karbonen var bra, og den andre kyllingbeiden der var bra. Så det er vel egentlig bare den der sursøte greia som ikke er bra. Her er det som var min hovedrett da. Det er vokka grønnsaker, dette her. Det er jo, ja, det sier seg selv hva det er. Løk og brokkoli og blomkål og asparges og sopp og alburin, er det det der heter den ene? Og så paprika. Og så plancha steikt sjømat. Laks, som jeg tror kommer fra Norge, med i hvert fall veldig bra kvalitet uansett. Reker og sånn merluza, den torskelignende fisken. Ja, dette er virkelig bra. Og så persillesmør som man bruker, eller smør er det vel ikke, de bruker ikke smør i Spania. Persilleolje. Dette er desserten min, ost, reker, litt tunfisk, noen strimler med skinke, og så kål med ansjos. Og her ser du, jeg kom opp i totalt to bokser. Så man går ikke for å drikke, det er maten som teller. En drikke er jo ikke noe dyrt i Spania uansett, men det er jo kjekt at det er inkludert. Ha en riktig fin dag.